men hva, altså, vi må ta med det som var kritikken, altså det som på en måte var poenget her, og det var, en artikkel i Koranen.no. SOS Rasisme sier at artikkelen er noe av det verste kollektive angrep på jøder som har vært lagt ut i Norge etter krigen. Store ord, altså det dreier seg om sitat som du har her, som der du skriver: «Vær kritisk til jøder i verden når det gjelder den innflytelsen de har innen aviser og andre medier, i mange politiske organ og ved kontakter og nettverk som finnes til der hvor beslutninger fattes. Beware of the Jews. De kan snakke varmt for en sak om demokrati og menneskeretter og annet folk er opptatt av, men iblant kan dette synes som en fasade som skjuler dypere engasjement der innholdet er jødiske interesser.» Det er jo ganske sterke ord, dette. Det blir kalt for antisemitisme, dette. Ja, dette er trukket ut av en samling, og det er det objektivt sett. Det er ikke bare ord, dette er del av en artikkel, og hvis man vil være brydd med å skaffe seg kunnskap og finne ut hva som egentlig ligger bak det. Fortell kort, hva er det du mener? Ja, jeg mener at en befolkningsgruppe, og det er altså jøder vi nå snakker om, men det kunne vært hva som helst, en befolkningsgruppe har i historien vært gjennom en ekstrem form for undertrykke, massakre, holocaust. Og dette går selvfølgelig inn i sjelen på disse folkene. De slipper ikke, og de lager sår og dype arr. Dette er en psykologisk prosess, og slik vil det være enten denne befolkningsgruppen er jøder eller hva som helst, så vil dette lage sår. Og dette vil man ha med seg og tenke at dette må aldri skje igjen. Altid må vi nå forsvare det vi prøver å ivareta som en reaksjon, et svar, et forsvar for det som har skjedd. Så dette vi nå bygger opp som forsvar, må vi forsvare. Så må vi ta vare på det. Så alle jøder har tunnelsyn på dette her også? Nei, alle mennesker som har vært gjennom disse prosesser, jøder, jeg snakker egentlig ikke om jøder etter min oppfatning, jeg snakker om psykologiske prosesser, om menneskelige prosesser. Men det er jøder å skrive om det. Ja, men som jeg sier, jeg snakker egentlig ikke om jøder, jeg snakker om prosesser. Et folk som har vært gjennom holocaust, og kommer til den konklusjonen at vi må, for å hindre at dette skal skje igjen, må vi ha en egen stat. Vi må bygge murer rundt denne staten. Ingen må røre ved dette forsvarsapparatet som vi nå bygger opp, nemlig denne staten. Dette er en psykologisk, allmenn psykologisk prosess, der engelskmennene snakket om right or wrong, my country. Vi må forsvare det vi nå har, uansett hva som er rett eller galt. Og dette er psykologiske prosesser som i dag angår staten Israel, i deres urettmessige undertrykking, fordrivning av palestinere, right or wrong, my country. Det er psykologiske prosesser. Men SOS Rasisme, de mener at dette nører opp under antisemitisme, det som du skriver. Stiller du deg et uforstående til det? Nei, altså jeg sier at dette er, og det har jeg sagt mange ganger, at akkurat de fire linjene dere trekker frem er spissformuleringer, men er man brydd med å skaffe seg kunnskap og forstå og ville undersøke, så kan man lese fire linjer til, og der står det blant annet at jeg, i disse politiske og psykologiske prosessene som jeg snakker om, som jeg er viktig, for jeg mener det er relevanse til Sør-Afrika. Vi husker Sør-Afrika var en rasistisk stat for bare en befolkningsgruppe, for de hvite, de bygde murer, forsvarsverket for å ivareta denne hvite staten Sør-Afrika. Det samme skjer etter min mening i Israel. Murer for å ivareta en stat for en befolkningsgruppe.